Jeg tenkte jeg skulle gi deg noen enkle tips til hvordan du har best mulig nett hjemme. For selv om nettsignalet alltid vil være best med kabel, så bruker de fleste av oss hjemmenettet trådløst. Mobiler, nettbrett, overvåkningskameraer og alle slags duppedingser skal på nett. Ofte er det lite hensiktsmessig og nesten umulig å koble alle disse på kabel. Problemet er at det trådløse nettverket ikke alltid gir oss så høy hastighet som vi ønsker, og kanskje er det ikke helt optimalt i alle rom. Inne på min side kan du kartlegge hvor nettet fungerer fint, og hvor det ikke er optimalt. Når du har fått oversikt over nettet i alle rom, så er det flere grep du kan gjøre for å få best mulig nett hjemme. Det aller første du kan gjøre, det er å sørge for at ruteren står fritt, og gjerne litt i høyden. Det kan være fristende å gjemme den bort et skap, men da vil ikke signalet ditt være optimalt. Husk også å oppgradere og oppdatere. Utdatert utstyr kan gi en dårligere ytelse på nettet ditt. Bruk gjerne nettverkskabelen der du kan. Jo flere enheter som er koblet til det trådløse nettverket, desto større belastning og mulighet for dårligere hastighet. Husk å kjøpe riktig hastighet for ditt bruk. Dersom dere er mange som bruker nettet, trenger dere gjerne mer hastighet. Det kan du enkelt administrere og oppgradere på min side. Og hvis ingenting av dette fungerer for deg, så vil du kanskje vurdere å utvide rekkeviddet ditt med en extender eller et mesh-system. Les mer om dette på nextgentel.no. Nytt nettet!